Her har jeg en liten figur som jeg er veldig glad i. Det er en liten afrikansk, hva skal jeg kalle det? En lommegud. En reisegud. Jeg fikk den en gang nede på Zanzibar. Jeg vet, vi har jo her i Europa gått med St. Kristoffer amulett rundt halsen. Den reisendes eller sjømanns skytshelgen, St. Kristoffer. Og dette er noe tilsvarende da. Det er en som skal beskytte en reisende mot farer og føre hell og lykke med seg. Og da har de gått og gnukket på denne her med tommeltotten, kan kjenne ordentlig. Den er gammel, kan kjenne godt hvordan den har vært holdt i. Så har de gått og gnukket på en sånn slik at det er et søkken der efter mange, mange tommeltotter og mange, mange års slitasje. Det er en ganske rar ting å ha. Tenk å gå og gnukke på den, så kommer du good luck. Zanzibar. Når jeg nå har tatt med meg hit, så er det ikke for at reisen var så lang akkurat hit til studio, men det er fordi vi har et lite afrikansk innslag. Hun ser ikke akkurat så afrikansk ut. Hun heter Liv Mylius, og har vært en god del tid i Uganda, og er etter hvert blitt litt av en ekspert på afrikanske instrumenter. Her sitter hun, og vi ønsker deg velkommen. Ja, nå setter vi reiseguden på plass her. Har du sett en sånn en før? Nei. Jeg vet ikke om den har noe med... Det er mulig den bare hører hjemme på Zanzibar, denne typen, jeg vet ikke, men... Det... Jeg tok den med fordi du har noe lignende. Du har nemlig en afrikansk reiseradio med deg. Og den ser sånn ut. Liv, kan du forklare litt om det instrumentet? Det er et instrument som kan bruke når den skal gå lengre strekninger for å gjøre tiden kortere. Så man spiller små stubber som går i takt mens den går og synger litt. Som bare passer inn, tenker jeg. Det er en sånn liten reisetrøst, ja. Og så når du blir trett til ben, så kan du få opp takten litt, kanskje. Du, jeg synes det er noe helt rørende ved denne instrumentet. Det er virkelig bruk av musikk til noe, til dette å føre menneskene fremover på en landevei. Jeg vet ikke, det er noe ved det der instrumentet som jeg blir rent glad i. Kan ikke du gi oss en liten låt på det for å høre hvordan det virker? Sangen inneholdt? Hva var det du sang om? Kom, skal vi gå? Er det en sånn ting som man gjerne går og dikter til mens man vandrer? Ja. Hvilket språk sang du på? På Luganda. Aha. Forstår du det språket? Ja, jeg forsøkte å lære så mye som mulig, men jeg kunne ikke klare å lære såpass mye at jeg kom så veldig dypt i det på den tiden jeg var der. Jeg kan konversere litt. Forstå litt. Ja. Hvor lenge var du i Uganda? 10 måneder. Hvorfor var du der? Faren min jobbet i utviklingshjelp. Aha. Gjør han det fortsatt? Ja, kom hjem til jul. Og du brukte din tid i Uganda til å lære folk å kjenne, og til å lære instrumentene deres å kjenne? Ja. Var det lett å komme inn på mennesket? Ja, jeg synes det. Ja. Det var vennlig. Du har flere instrumenter her. Ja, jeg tror det stemmes litt. Hva? Jeg tror jeg må stemme litt. Du må stemme litt på det, ja. Mens du gjør det, så kan du jo... Ja, du kan forklare litt hva det er for noe, kanskje. Ja, det er kalt en tongoli. En tongoli? En tongoli, ja. Og den er laget av Akambia 3, som de lager flere av instrumentene. Sikkert en god klang i det. Og dette her er en slags øglehud. Aha. Og det her er kuskinn. Og det her er kuhår, bare til pynt. Og så strengene der er laget av jetesener. Ja. Men noen er skiftet med nylon. Er det et alminnelig instrument, et hyppig brukt instrument?
Altså, i byene så kommer slike ting ikke til å bli brukt så mye, fordi at folk lever et annet slags liv enn de gjør, men jeg er sikker på at ute i landsbyene, så... Jeg er i hvert fall veldig glad i det. Ja. Du sier at øgleskinn, det må ha vært en ganske stor øgle der. Ja. En stor firfisle. Ja. Antagelig den typen som stjeler egg fra krokodillene. Ja, de gjør det. Jeg tror de lever bare av krokodillegg. Det har jeg sett oppe i Murchison Falls i Uganda. Når krokodillene går på jakt eller glir ut i elven, så kommer en øgle, og den er ganske stor, såpass svært dyr. Kommer raskt bort, og så forsvinner seg med krokodilleggen og forsvinner den. Har du vært i Murchison Falls? Ja. Jeg var der en gang. Det er fantastisk det. Ja, nydelig. Og elefantene går, det står plakater at man må hele tiden huske på at elefantene er vilde dyr og ikke tamme, så man bør ikke gå bort og klappe dem. Jeg satt en gang ute på en balkong der, eller en terrasse, sammen med fotograf Arild Nybakken her i fjernsynet. Og han hadde vondt i benet, husker jeg. Han hadde satt benet opp på en krakk, og vi satt noe der. Altså. Mørkt var det. Og så stirrer han utover, så sier han, nei, nei. Så hva er det du snakker om? Nei, sa han, nei. Det er ikke sant, sa han. Nei, nei. Ja, er det for noe, Arild, sier jeg. Se der, så. Der stod en elefant. 3 meter unna eller sånt. De gikk og tømte søppelkassene. Og spiste matrester og sånt, og veltet søppelkasser. Nei, han tror ikke fremdeles at det var sant. Nei, nå avbryter jeg deg her. Jeg får nesten en sånn liten lengsel tilbake til Afrika når jeg hører på det. Jeg kan jo ikke selvfølgelig bedømme hvor god du er i språk, men det høres svært så ekte ut for meg. Var det det var samme språk? Ja. Kan du fortelle litt hva sangen innebærer? Vel, det er ikke så veldig enkelt. Det er mer i sånne små moralbiter. Og så, veldig ofte så handler sangen om historier som har skjedd, for eksempel noe eller annet. Spesielt har skjedd, så lager de en vise om det, ja. Og synger om det. Under hvilke forhold, hadde jeg sagt, blir et slikt instrument brukt? Er det til dans, eller er det til... Til dans, ja. Er det, ja. Finnes det profesjonelle musikere som går rundt og lever av, for eksempel, og spiller sånn? Ja, det gjør det også nå, fordi at nå er det jo aktuelt for dem også å opptre med det. Mm. Så jeg lærte det på museum, Uganda Museum. Ja. Og den gruppen som er der, de reiser rundt. De har vært i Amerika og reiser forskjellige steder og opptre med disse instrumentene. Opptrådte du i Afrika med det også? Nei, ikke opptrådde egentlig. Nei, men du sang afrikanske sanger for dem der nede? Å ja. Ja. Og det, man, en lærer det åpent, altså en sitter i museum mens folk går forbi og øver og sånn. Du har et tromme med deg også?
Hun får alt demonstrert her. Ja. 10 måneders studium i Uganda, afrikansk musikk. Det er ikke så mange norske unge damer som har foretatt seg det. Ja, du synger vel til trommehau, da? Altså, de har forskjellige... Det er flere trommer samtidig egentlig som skal spille, så dette her blir jo bare en liten smakebit på en av rytmene, men dette her er rytmen som hører til Baganda, og de har andre rytmer som stykker opp og sånn. Andre trommer som har mer improviserte rytmer, men dette her er en som går igjen hele tiden. Ja. Få høre litt, da. Jeg kan synge bare litt på et sånt refreng. Ja. Har du til og med fått et enda mer komplisert instrument over der? Den her veahaugen her. Den må du forklare litt om. Det heter Amadinda. Hva sa du? Amadinda. Amadinda. Ja. Dette her er et slags reise-Amadinda, fordi at egentlig så er den mye større og skal legges på matoke, eller sånn bananplantestammer. Mm. Da får den rekte klangen. Så dette her, det blir ikke helt det samme. Men det er 12 sånne. 3 stykker, da? Ja, men det er bare 5 toner, så resten er altså skalaen over. Ja. Hva slags spesiell tresort, da? Liksom? Ja, det er akambia-tre. Det er det samme som i de fleste andre instrumentene. Ja. Et musikalsk tre. Ja. Som brukes til instrumentlagingen. Jeg ser du har 4 sånne stikker. Ja, de skal spilles med 2 hender, en på hver side. Altså 4 hender? Et menneske på hver side. Du har 2? 2 mennesker. 2 mennesker, ja. Med 4 hender, ja. Ja, vel. Tilsammen. Ja. Ja, Per Nye, kan han hjelpe deg, tror du? Ja. Per! Ta med deg lanken og kom hit. Så skal vi lage afrikansk amadindamann ut av deg. Vi må spille nå bare med 1 hånd. Med 1 hånd? Ja. Ja, hvordan, altså, hva er det... Ja, får vi se nå. Du må forklare meg litt om hvordan dette er tenkt gjort, da. Jeg skjønner ikke dette. Hva skal Per? Ja, Per, altså, en spiller hver sin strofe, som er en liten melodi for seg, men så settes det sammen med annenhver tone. Du tjuvtrent litt med han der, altså. Vel, det var ikke noe mye, altså. All right. Får jeg høre litt, da. Det så ut som dere hadde så koselig begge to med denne bankingen, at det burde dere fortsette med. Det kledde deg, Per. Du spilte jo alldeles glimrende. Som hadde vært i junglen i hele ditt liv. Du har flere instrumenter med deg, da? Nei. Det er dette? Det er disse 4. Jeg kunne vel tatt flere, men jeg kunne ikke nok på det med at jeg synes det var noe særlig vitsig. Jeg har forferdelig lyst til å dra tilbake og fortsette. Ja, det. Kommer du til å gjøre det, tror du? Ja, det tror jeg. Sånn, så gjør det til et virkelig studium, altså, afrikanske instrumenter. Vi vet jo at du driver med musikk også på norsk, har du nær sagt. Du har jo både popsangerinne og visesangerinne og seriøs pianistinne, vet jeg. Men det var som afrikanerinne vi skulle ha deg her i dag. Og før du går,
så synes jeg du skulle ta... De har blitt så glad i den der. Reiseradioen fra der nede. Fint, vet du, å gå bortover landeveien. Du må ta den lille låta igjen. Kom, gå, hva var den? Kom til meg, Maria, sa. Kom, gå med. Kom, så går vi, Maria. Fin vise. Få høre den en gang til. Fortsatt med det, en veldig interessant ting. Så du, du bor i Trondheim, gjør du ikke det nå? Jo. Og skal opp og synge på studentesamfunnet, ja? Afrikansk eller norsk der? Engelsk. Og ble engelsk, ja. Ja vel, takk skal du ha, og takk for at du kom hit til oss.